titel eller liksom invitasjon er jo feminin sykkelpolitikk da. Og det var jo fordi at det var to ting som falt samtidig. Det ene var jo at SV skulle ha en miljøkampanje med fokus på hva kan du gjøre lokalt. Det har SV nå. Og så skjønte jeg fra Tone at Bergen SV hadde tenkt å ha et sykkelmøte. Og samtidig så lurte jeg på om det var noen som hadde tenkt noe som helst utspill i forbindelse med miljøkampanjen her i Bergen. Så sa jeg at jeg kunne tenkt meg å prøve meg på et eller annet ting som går på feminin sykkelpolitikk og få damer til å sykle. Og derfor så på en måte satt Tone opp, ja, men da kan vi sikkert ha det som tema på det her møtet vårt. Så så får vi nå se hvordan dette utspillet går. Det var litt bra. Ja, det skal vi jo på en måte komme litt mer tilbake til da, men tenk først å si, på en måte, vise litt om på en måte, sykkelpolitikk til SV generelt, og så kan vi komme litt til det utspillet og på en måte det kjønnsperspektivet etterhvert, og så til slutt selvfølgelig på en måte, hva gjør vi videre, hva er på en måte SV sin sykkelpolitikk. Og da fikk jo vi gjennom faktisk en veldig, veldig, veldig god sykkelpolitikk i Nasjonal transportplan i 2013. Selvfølgelig, vi kan si at det var jo grådig sent etter å ha satt i regjering så lenge for alle sykkelentusiaster, men vi fikk faktisk til en dobling av innsatsen fra 2013, og hadde vi fortsatt i regjering og oppfylt Nasjonal transportplan, som vi tross alt har gjort gjennom hele regjeringsperioden, så ville vi hatt en dobling av innsatsen fra nå av. Vi ville ha satt av 7 milliarder kroner til sykkelveier i årene fremover. Og det betyr, som også ble sagt i innslaget for den hvis man ikke hørte, at det handler om å få sammenhengende snett av sykkelveier og sykkelfelt og egen belønningsordning som i forhold til å få fylker og kommuner til å satse på sykkel. Hva sa Syklistenes Landsforbund om det gjennomslaget i Nasjonal transportplan? Regjeringen med SV i spissen røper at det kommer en milliardsatsing i Nasjonal transportplan. Det er en blå kopi av Syklistenes Landsforening sine krav. Vi legger frem en opptrapping av statlige investeringer. Forpliktende miljøavtale, og de sa at dette er ja, veldig godt gjennomslag for syklistene i Nasjonal transportplan. Hva er det som er nå når statsbudsjettet for 2015 kommer? Hva er det Syklistenes Landsforbund sier noe om sykkelpengene? Jo, sykkelpengene forsvinner. Mens regjeringen øker innsatsen på nesten alle andre samferdselsområder, så svekkes arbeidet for syklistene dramatisk. Offensivt samferdselsbudsjett, der syklistene er de eneste takerne. Bare totalt 531 millioner avsatt til bygging av gang- og sykkelveier. Det er en reell nedgang fra budsjettet på 2014, og representerer sånn sett ikke noe som helst satsing i det hele tatt. Dramatisk svekkelse av innholdet og framdriften for Nasjonal transportplan. Det er ikke noe som helst mulighet til å nå det man har satt seg av ambisjon. Og det her, bare tilbake til våres forslag. Dette sa syklistene forrige. Vi satt oss forrette mål i håp om å få en økt sykkelsatsing, og nå har vi fått mer enn full gjennomslag. Dette er kjempebra. En merkedag og en stor seier for syklistene i Norge, sier June Rune Jøs, som da var generalsekretær i Syklistenes Landsforening, til det budsjettforslaget våres i 2013. Så det er på en måte forskjellen i syklistene sin den vi satt i regjering, i hvert fall på slutten, og dagens situasjon. Det er jo dramatisk, og spesielt dramatisk er det også når Høyre sier at de nå ser etter hvordan de kan gjøre syklist og sykkelveier billigere først og fremst. Og vi er redd for at man da ender opp med å ordne sykkelveier som ikke er trygg nok, og som ikke har det formålet man egentlig ønsker. Så er det jo byen vår da, fantastiske fine byen Bergen. Som på tross av å ha satset på sykkel siden 2002, ender opp med å ha nedgang i sykkelandelen siden 2008. Den nye reisevaneundersøkelsen fra 2013 viser at sykkelandelen har gått ned. Alle andre på en måte finner på kollektiv og til fots, men sykkel har altså gått ned. Det er jo dramatisk for dem som tenker jeg både på byrådet og fylkeskommune. Det viser jo virkelig at man ikke klarer å gjennomføre noe som helst. Bergen er sist av storbyene på sykkelrankinga. Den dårligste storbyen på sykkel i hele Norge, viser undersøkelsen jeg har gjort av Syklistenes Landsforening.
Til tross for at forholdene er litt bedre enn tidligere, og byen klatrer litt oppover, så får vi jumboplass fordi at alle de andre byene har bedret seg så mye mer markant. Jeg kan jo si litt om Trondheim, men i motsetning til Bergen så har jo på en måte det rødgrønne flertallet Trondheim klart å fått ut miljøpakkene sin. De har jo klart å satse på kollektivtilbud, de har klart å fått restriksjoner i bilbruk, og sånn sett fått ut masse penger til satsing på sykkel og annet. Og man kan si mye om Bergen hvor vondt og vanskelig det er med vind og vær, men i Trondheim så er det jo snø. Likevel så har de en betydelig høyere andel av folk som sykler året rundt. Så skal det sies at det skal gi kred til noen høyrebyer også. Kristiansand og Stavanger er jo uansett gode store høyrebyer som klarer det bedre enn oss, mens Oslo gjør det jo dårlig. De store, største byene gjør det dårlig på rankingen. Ja, det var et ganske dårlig bilde, men det her er egentlig... skikkelig dårlig bilde. Det her er... det er egentlig et kart over Bergen. Som på en måte viser litt om... det er et kart over Bergen som viser litt om på en måte hvor er det... Gående og syklende er avskilt, hvor det er planer om det. Her er det Sotrasambandet, her er på en måte Ytrebygdsveien, her er Fleslandsveien. Vi vet at Fleslandsveien har det vært skilt med gående og syklende. Her på Ytrebygdsveien er det skilt med gående og syklende. Her er det da på en måte planer for skilt med syklende. Det her er, tror jeg, midt i sentrum. Her er det. Men så ser vi at det er ganske mange plasser de har planarbeid, men man klarer jo på en måte ikke helt å få det ordentlig sammenhengende. Og det her er på en måte litt sånn bedre veis på hvor det er det. Og fortsatt så er det jo et ganske stykkevis sånn delt kart. Med på en måte der sykkelveiene stopper i et kryss, eller stopper i en vei, eller det. Så det målet er jo, som det har vært snakket om lenge, og som også er grunnen til at Bergen havner sist på den jubelplassen, er mangel på sammenhengende sykkelveinett. Det er flott med fin sykkelvei på Ytrebygdsveien, men det hjelper ikke at den bare på en måte stopper her. Hvis du på en måte kommer ned til for eksempel Strømebro, for eksempel, da plutselig du kan du kjøpe på kjempefin vei, og så akkurat litt oppå toppen ned til Strømebro, der er du sammen med all slags mye annet trafikk. Da. Heldigvis er mye av tungtrafikken forsvinner, og jeg vil tro etterpå så kan vi diskutere mange andre plasser hvor det er liksom bra et stykke, og så stopper det. Yes, for det er på enkelte poster, så ser du forbruk, det her er Bergensprogrammet sin årsmelding. Si noe ting om forbruket på de enkelte postene i forhold til det. Bybanen er jo desidert mest, at 57% av Bergensprogrammet. Ringvei Vest, som er et stort veiprosjekt, 18%, og gang- og sykkelvei er på 5%. Så det er jo ganske beskjedent da, utover Bybanen. Så det... Fordi på en måte det tar en stund før vi er liksom sykkelbyen framfor noen. Her er det antall kilometer da. Og da ser vi at siden, til tross for å ha satt seg på sykkel siden 2002, så klarte man i 2003 å bygge 1,8 kilometer med sykkelvei. Det er kjempebra. I 2007 klarte man å bygge 3 kilometer med sykkelvei. 2012 da, da har man jo tross alt snakket om det her ganske lenge, 3,5 kilometer på sykkelvei. Går sakte, vet du, når det er på en måte vi snakker om. Er det til Bergen by? Ja, det her er Bergensprogrammet. Ja. Siden jeg på en måte årsmelding kommer ut nå, er opp til behandling i Komiteet for bymiljø og utvikling denne uka. Så det er i tatt totalt 5 mil i løpet av en 10-årsperiode. Man klarte å bygge 5 mil med sykkelvei også. I byen som satser på sykkelen. Yes! Så det går jo sakte. Du får ikke folk over på bil med en sånn dårlig satsing. Yes! Så er det jo det her utspillet da. En feminin sånn. Er det noen kjønnsforskjeller i transport- og reisevogner? Hva er det her? Både sykkel, som er så hetsa, og så i tillegg det feministordet. Er det mulig? Er det mulig? Og det kom jo en ny rapport, det er jo interessant å lese reisevaneundersøkelsen. Det kom også, tror jeg, forrige i 2008, men det kom en ny nå i 2013. Det har ikke sånn kjempemasse ting om kjønn, for det er ofte en sånn ting som de selger reisevaneundersøkelsesdataen til andre forskningsselskap for å på en måte studere det enda mer nøye med kjønn.
Men likevel så gir det noen få konkrete små tall på reisevanene som er liksom de siste oppdaterte på Bergen. Og det ene er at vi vet, som er det første her, at andelen uten førerkort, den er relativt høy blant kvinner. Sånn at det er jo klart, det å kunne disponere en bil og ha førerkort, det er det forskjell på mellom kjønnene, hvem som har det. Og det er jo klart, da er det jo sånn at har du ikke førerkort, har du ikke bil, så er det jo prisgitt at noen annen kan kjøre deg, eller at du har kollektivtilbud for å komme deg et stykke. Delta på politisk virksomhet, eller delta jobb, eller hva det nå er. Sånn at det er jo veldig forskjell på førerkort. Ja, og også forhold til ikke å ha tilgang på bil i husholdningen. Ja, selvfølgelig, altså du ser både på den her, så er det på en måte flere grupper kvinner, jeg er jo ikke en av dem, men siden det var noe fokus på kjønnsforskjeller i denne sammenhengen, så er det jo kvinner jeg var opptatt av her da, men det er jo selvfølgelig, reisevanene er jo forskjellige for de yngste og eldste, for arbeidsledige og studenter, og i hvor stor grad du er medlem i en husholdning med samlet inntekt på under 200 000. Så det er på en måte litt, også litt klasseforskjeller i på en måte reisevanene og hvem som reiser. Det er ikke bare kjønn. Også her biler per husholdning, hvem har tilgang til en bil eller ikke. Og mulighet til å bruke bil til egen kjøring, altså den bilen som husholdningen disponerer. I forhold til at på en måte, har du, selv om familien har ofte bil, men hvem er det egentlig som har alltid tilgang til den bilen? Og det er også sånn at her er kvinner har lavest andelen med tilgang til bilen hele dagen, er lavest blant kvinner. Så er det jo det som gjelder syklisterne da, for denne sa ikke noen ting om det, så var det bare litt om totalt om reisevanene. Hvem har mest tilgang til bil? Det var egentlig det som var det siste i reisevaneundersøkelsen for Bergen fra 2013. Men denne er jo en undersøkelse gjort på oppdrag av Oslo kommune. Da har Rune Jøst flyttet seg fra å være generalsekretær i Syklistenes Landsforening til å bli sykkelsjef i Oslo kommune. Og de har jo gjort en undersøkelse på hvem er syklisten i Oslo. Det er kun en av tre syklister i Oslo er kvinner. Ja, dette er ikke bra, det er ikke en av dem. Men han sier her, sykkeldirektøren i Oslo, sånn at den som har på en måte latt seg provosere av mine spissformuleringer, kan jo vite at det er egentlig Rune Jøs sine spissformuleringer. Så sier jeg at den typiske syklisten i Oslo, det er en mann, 35 pluss, godt trent, som kjører mountainbike eller racesykkel. Det er det de finner av den typiske syklisten i Oslo. Altså ikke en kvinne som sykler en sånn her sykkel, eller barn, eller eldre, eller for den saks skyld. Dette er jo et bilde, apropos siden jeg har fått de største overslagene, som går på kurv og skjørt. Så tenker jeg at kurven kommer herifra. Det er et helt standard bilde fra sykkelparkeringen på København stasjon. Det er så mange sykler der, med enten sånn kurv, eller sånn her type der, eller med unge på brettet, eller hva det nå er. Dette er et helt annet utdrag av en sykkelparkering enn hva du har i Norge, hvor det er da treningssyklistene. Den syklisten her som er det, mountain bike, racersykkel, 35 pluss, godt trent. Og jeg tenker bare å si at liksom for, jeg har fått masse ting, men altså jeg hadde ikke noen intensjon om å skylde på noen mannlig syklist, eller hva det nå er innenfor den her. Jeg kommer til et mer ting som går på risikovillighet, men jeg mener at et konfliktnivå gjennom sykkel, det er et direkte resultat av dårlig trafikkplanlegging. Konfliktnivået mellom sykkel og bil, eller sykkel og gående, det er et direkte resultat. Jeg heier på alle slags mulige syklister, men jeg mener det må jo legges til rette for det. Men det viktigste, så mener jeg, og det her er også fra Syklistenes Landsforening, og det er heller ikke noe jeg er inne på, men det er jo det at for den som er opptatt av å telle hvor godt er noe en by tilrettelagt for kvinner, så ser de at ja, det her er Jan Garard. Han er førsteamanuensis ved Deakin University i Melbourne i Australia, forsket på kjønn og sykkel lenge. Han sier at det laget veldig mange slags sykkelindekser for å forklare hvor godt tilrettelagt en by er, såkalt bikeability-mål. Og han sier at det er ikke så veldig vanskelig å finne ut om en by er tilrettelagt for sykkel eller ikke, det er bare å telle kvinner.
De er den beste indikatoren for å vite om syklistene har det bra i en by. Jo høyere andre kvinner, jo desto bedre forhold. Og hovedgrunnen, sier han her, mange tverrfaglige undersøkelser viser at kvinner er mer uvillige til å ta risiko, og når mangel på tilrettelegging for sykkel gjør at sykling blir en risikoarena, så forblir kvinnene i mindretall. Og en annen forklaring, det er at familiestrukturen der omsorg for barn og innkjøp i husholdninga må knyttes opp til de urbane reisemålene. To grunner, altså nytte og trygghet, er liksom grunnen til at det er lurt å telle kvinneren som indikator for om byen er godt tilrettelagt for sykkel. Jeg hadde et oppslag i BT, ikke sant? Det er på en måte det. Det ble jo kraftig. Kraftig latterliggjort og fikk jo på en måte skikkelig mye ting. Jeg har opplevd kanskje at det stansa litt når Grete Berge, blant annet i VG, dagen etterpå hadde stort oppslag og fulgt opp saken. Med både Grete Berge, Anniken Huitfeldt og Jan Bøhler, som jeg skal vise etterpå. Der hun sier at hun er en av disse kvinnene som har sluttet å sykle i Oslo. Fordi at hun på en måte, her er det jo den her problemstillingen i forhold til racersyklisten da, men det handler jo om at man ikke sykler noe mer, fordi at det ikke er tilrettelagt, og fordi at det blir en konflikt også med andre syklister, men også bil og med fotgjengere. Og han er Jan Garard. Han sier jo det at du kan telle kvinnene, og det er mye som tyder på at det er det rett i. I Nederland så er 55% av syklistene kvinner, og kvinnerne er også i flertall i København, som er en av de i hvert fall i Vesten her store sykkelbyene. Tyskland 49% av syklistene kvinner. Men selvfølgelig, USA er jo ikke med noe sykler, det vet du jo. Så det er jo, og hvorfor, hvis det på en måte, hvorfor skulle det da være så store kjønnsforskjeller i Norge? Hvorfor skal ikke på en måte man skulle anta at det like, burde vært like mange syklister i Norge som på en måte i København? Hvorfor er det sånn? Så det er jo klart, som på en måte, med feministbrillene på, så er det jo klart at det er et kjønnsperspektiv i også denne saken, og i transportpolitikk som ellers, som alle andre samfunnsområder. Jennifer Dill sier også til syklistenes, nei, det her er kanskje det samme sangen. Vi må ta inn over oss at kjønnsrollene fortsatt eksisterer, og at de også gjør seg utslag på sykkelveien. Kvinner er i større grad opptatt av både sikkerhet og nytte, sånn som det sa det. Og hun gjennomførte en undersøkelse i Portland. GPS ble registrert i en rekke sykkelturer. Og hun så på forskjellen på rutene som både kvinnerne og menn valgte. Mennene valgte de korteste, men også mest risikofullte rutene, mens kvinnerne valgte de mer tilrettelagte sykkelrutene. Så det er noen som har forsket på sykkel, og som han sykkelsjefen sier i Bergen, det er et relativt ungt og nytt fagfelt i Norge. Det er ikke så mye sykkelforskning her. Og jeg tenker at det skal jo litt til å få folk til å på en måte si at de er for en sykkelfeminisme. Det er jo det, men altså, og jeg vet jo ikke hva de sier det, men jeg registrerer at både Huldra Tromstad, som da er informasjonssjef i Syklistenes Landsforbund, og sykkelsjefen i Bergen, de innrømmer at de vet jo at kvinner er en god indikator for å gå tilrettelagt sykkel. Undersøkelsen har vist at hvis man skal se på sikkerheten på sykkelveien, skal man tenne antall kvinner, sier jeg, i den VG-saken. Og han sykkelsjefen sier at andel syklede kvinner brukes gjerne som parameter på om det er godt tilrettelagt for sykkel. Og studiet viser at der hvor sykkelandet er høy, er det jevne fordeling mellom kjønnene. Så det her er på en måte ikke noe. De vet det, egentlig. Det er godt vitne blant sykkelfagfolk. Så er det jo maskulinitet og femininitet i trafikken som sånn da. Det er jo litt spissformulering på en del av det her, men det er jo en del som har forsket på kjønn i transportpolitikken som sånn. Det er jo klart at bil representerer på en måte et veldig uttrykk for maskulinitet og en veldig mannlig domene. Han har også sett at i forhold til kvinnene som han intervjuet, skjer blandingstrafikk når sykler deler veien med bilister som veldig uttrykt. Flere av dem sykler bare dersom det fantes sykkelvei hele veien frem til dit de skulle. Ja. Og det er på en måte, det er jo ikke sant, det er jo veldig vil at du vinner på sykkelmiljø da. Det er på en måte en juicy diskusjon i hvor stor grad den her mannlige, hensynsløse mannlige syklisten får ufortjent mye tyn hele tiden. Og han har jo et eget på en måte engelsk navn, Middle-aged Man in Lycra, som er på en måte et uttrykk for denne. Det er jo
Og det er stor forskjell på syklister, det skal man jo, så det er jo på en måte selvfølgelig, generaliserer man den. For det enkelte syklister så er det å ta risiko med sykkel og håndtere den risikoen en del av morra, men det gjelder jo på ingen måte alle sammen. Og det er ganske mye sykkelhat, eller altså, det trigger veldig stor debatt da, så derfor så tenker jeg at det er sånn du på en måte provoserer frem bilen og ja, i det hele tatt, så det er mye stereotyper av sykler som kommer frem. Men er mer aggressiv, altså det er ikke sånn at menn alltid er mer aggressiv innenfor sykkel da, men hvis menn er litt mer aggressiv, og da får de også mer aggressiv tilbakemelding, det blir mer krangel. Altså, det, til og med Knut Arild Hareide har stoppet og kjeftet opp en bilist. Og da vet du at det liksom trigger et eller annet ting når Knut Arild Hareide er liksom en som har kjeftet opp en bilist da, i et bilkryss. Ja, så at, der tok jo du av dem, rett og slett. Ingen frøkersport. Jeg fikk en egen hashtag på VG som heter for hashtag sykkelfeminisme. Jan Bøhler langer ut mot sykkelbøllene og sier at det er på en måte sykkelfeminisme uten ting, men det, men han har jo på en måte vedkjent seg å være en sånn type sånn det, så det er jo, det ble jo veldig, det ble ikke så mye tid fra Arbeiderpartiet etter at både, både han og Grete Bergen og Anniken Huitfeldt deltok i debatten. Og som en sier, det hadde jo ikke blitt en debatt hvis jeg bare hadde sagt trygge sykkelveier. Ja. Da hadde jeg jo aldri fått noen debatt om det her. Sånn at det er liksom, ja. VGTV var jeg også. Fylkesordføreren følger jo opp med elsykkel. Jeg hadde jo ikke sagt noe om elsykkel da. Det, jeg tenker, det kan vi jo diskutere etterpå. Kan vi tenke om elsykkel? Om han lurer da, om det er lureri å bruke elsykkel. Hva med denne folkehelseeffekten hvis du bruker elsykkel? Og Eirin Ekefjord, som er kommentator i VG, følger opp med at det er ingen frøkensport å sykkel i Bergen. Og det visste vi. Yes, så kort oppsummering. Kvinner er en god indikator. Det er det ingenting som jeg har finnet på. Det går først og fremst på trygge sykkelveier. Hele veien. Ikke bare, på en måte, ikke bare et stykke, men hele veien. Det, så derfor er sammenhengende sykkelveiene også en del av det. Hverdagssykling mellom ulike gjøremål, og det er på en måte der det her kørga og den skjørte, eller dressen og PC-en på sykkel er et uttrykk for. For hvis det er sånn at du hele tiden skal trene for å måtte, liksom, bruke sykkel, det er på en måte først og fremst en ting du bruker for å ja, skal liksom trene til et stort ritt, så får du den her hverdagssyklingen hvis det blir for mye ståk eller for mye arbeid, at du må ut og dusje eller at du må gjøre det. Vi må få en sykkelkultur i Norge som er sånn, litt sånn som København, der du sykler i de klær du har på deg til vanlig, og det er helt vanlig, og du har kurv eller kurv på bagasjebrettet, eller kasse foran, eller hva det nå er bak, for å frakte med deg det du ellers ville ha gjort. Så, og viktigste tiltak for trygghet er jo separat gang- og sykkelvei. Altså, vi er jo vært sykkelentusiast ganske lenge, sånn at vi hadde jo i Hordaland SV sitt program for 2011, så hadde vi ganske bra sykkelpolitikk i det programmet. Og det som er greit å vite for alle sånne lokallag er jo at Syklistenes Landsforbund, de evaluerer alle fylkesprogrammene på sykkel. Og vi var jo en av tre fylkeslag i Norge som fikk 5 poeng på det. Det var bare tre fylkeslag, eller det, alle partiene, altså alle fylkeslag i alle partiene ble evaluert på sykkel, og vi var blant de tre fylkene som fikk best evaluering. Og det var fordi at vi har skrevet masse om sykkel i det. Vi har skrevet om sykkelturisme, vi har skrevet om på en måte trygghet og om tilrettelegging for på en måte, ja, masse. Vi har hatt masse fint om masse konkret om det, sånn at de som bare hadde en setting om å tilrettelegge på gang og sykkel og sånn, det var feil. Men det vi var rett på en ting, og det er at vi ikke sa tydelig nok at vi må skille gang og sykkelvei. Det var det som vi fikk trekket for, og som grunn til at vi ikke fikk 6. Så det er veldig viktig, fordi at det å kunne skille gående fra sykkel og fra bil, og i Tromsø, hvor de har en veldig sånn, de har en mark midt på øya i Tromsø, hvor veldig mange sykler over, for de bor på andre siden av øya, men så går de på universitet og
sykehus og sånne ting. Der har de også en egen sti for ski. Altså de har sykkel, og så har de gående, og så har de ski. Og der var det før veldig masse konflikt med hvem som skulle på en måte syklistene og skigårdene og gående. Helt til de på en måte da klarte å separere de med gående med hund og gående og sykkel og ski. Ja, jeg tror ikke de separerte egen gående med hund, men bare gående og hund og gående med fikk samme. Men de hadde i hvert fall eget spor for ski da. Og det er jo det viktigste. Dette er jo også et fint bilde, for at alle sammen som har vært på flest av det siste vet jo at denne veien ser jo ikke sånn ut nå. Dere har jo fått veldig mye latterliggjøring, denne veien ut mot Flesland. For det første fordi at når finanskrisen kom, og vi sørget for ekstra bevilgninger i stats, altså, som tiltak for finanskrisen, så var man jo opptatt av at vi skal ha masse gang- og sykkelveier. Og de skal være mulig å sette i gang nå, hvert. Og da var det sånn, så da var den her den eneste sykkelveien som var ferdigregulert i Bergen. Derfor er det den her sykkelveien som er på en måte den som det var klart og som fikk penger da. Fordi at byrådet i Bergen hadde ingen andre sykkelplaner klar til å... Det er helt sikkert en litt lengre historie, men en kort versjon av den er det at det var ingen andre sykkelveier som var ferdig planlagt til det. Og nå vet vi at halve deler av denne sykkelveien er allerede grevet opp, fordi at bybanen skal jo komme og krysse den på en annen måte. Så sånn er det, og det på en måte bidrar ut til liksom, hallo, hva er det om det her gang- og sykkelveien? For det første var det liksom et snakk om at nei, det er jo ingen som sykler på den, og da var bildet tatt en gang i slutten av november eller noe sånt, og så andre er at nei, nå grever vi opp den sykkelveien igjen, så det, ja. Men der har jo byrådet seg selv, og der hadde de jo bare hatt ferdig planlagt sykkelveier og masse andre plasser, så hadde de jo kunnet brukt de pengene veldig, veldig mange andre plasser. Så, men ja, så det er litt som sykkelpolitikk, en feminin sånn, men enda viktigere, hvordan får vi det til i Bergen? Hva er det på en måte viktige å gjøre her? Hvordan strekninger skal vi prioritere? Hvordan tiltak er viktigst? Og hva, ja, så det ene er liksom opp til, det kan jeg tenke at vi kan diskutere resten.